Velkommen til prinsessen på erten. Og til en vasklarinett. Audition på det kongelige slott. Den heldige vinneren blir ekte prinsesse og får prinsen. Og halve kongerik. Har jeg skrevet til det? Ja, så får det være. Så får det være, og så videre. Ja. Vær så god, kandidat nummer én. Se så fantastisk! Kom inn igjen! Kandidat nummer to. Og det pøsregnte. Da banket det på døren. Hvem er det? Før jeg får se det. Se her da. Det betyr å høre. Jeg har funnet en ekte prinsesse. Nå kan dere komme hit. Det skal bli kongelig bryllup. Prinsessen og jeg har andre planer. Farvel. Vi sender kort i alle fall. Ordentlig hiss.